Den er min. Slipp! Jeg hadde den jo! Slipp! Det var min, jeg fant den. Slipp! Kan du slutte? Slipp! Begge to slipper, pappa tar den. Nei, ja. Nei. Se på. Du, se på han. Er det her han som er mest glad i mennesker? Ja, se på han nå, hva jeg får lov til på han. Nå ligger jeg ned på deg. Han lukter litt på hodet ditt, hva? Ja. Du, det her skal du få mat av Mona, vet du. Nei, nå vil han ikke. Han vil, jeg får lov å klappe nå. Han her vil. Han er veldig sulten, han. Hans? Kom her, han spiser så mye av han. Kom, her. Nei, nå må dere ikke være irritert på hverandre, for da begynner de å spytte, vet du. Ja, øra til den ene er stått bak. Ja. Disse to her driver jo krangel hele dagen. Ja, men du skjønner at han får vel lov å klappe på halsen når han... Var ikke den